여자친구 잉그릿과 이별한 뒤 허름한 아파트에서 홀로 지내고 있는 주인공 요. 아직 잉그릿을 잊지 못한 요는 그녀와 함께였을 때를 회상하며 하루하루를 보내고 있습니다. Jan? Skal du ikke slippe meg inn? Jo, kom inn. Har du noen her, eller? Nei, jeg er alene. Vi snakket om det i går. Snakket om meg, hvorfor det? 그러던 어느 날 요는 집 앞에서 이전에는 한 번도 본 적 없는 이웃집 여자 앤과 마주치게 됩니다. Unnskyld. Kunne jeg be deg om en tjeneste? 앤은 집안의 캐비넷을 옮겨달라며 요에게 부탁을 하게 되고 Nei, ingen problem, jeg kommer bort etterpå, jeg. 요는 흔쾌히 앤을 도와주기로 하죠. 하지만 앤은 기괴하게도 캐비닛을 문 앞쪽으로 옮겨서 문을 막아달라고 요에게 부탁합니다. Nei, klart, nei. Det er det skapet som skal flyttes. Jeg skjønner ikke helt hva du mener, jeg. Du greier det der. 앤의 아파트에는 그녀의 동생 킴이 함께 살고 있었습니다. Det er jeg som er Kim. Jon, 그렇게 요는 캐비닛을 옮긴 뒤 집으로 돌아가려고 하지만 jeg tror jeg tar turen hjem etterpå, jeg. Hva skal du hjemme og gjøre? 앤은 끝까지 와인을 마시고 가라며 요를 붙잡습니다. 앤의 부탁에 이기지 못한 요는 그녀들과 함께 앉아 이야기를 나누게 되죠. Skal du ikke spørre om hvorfor vi vil ha skapet foran døra? Folk er forskjellige. Hvem er det vil beskytte seg mot da? En mann? Ikke så verst. 그녀들과 함께 있기 꺼림칙해진 요는 자리에서 일어나는데 Hva skal du gjøre hjemme da? Det blir ikke noe der å gjøre etter at kjæresten din dro. Hva mener du? 요는 그녀들과 단 한 번도 마주친 적이 없었지만 그녀들은 자신과 잉그릿에 대해 자세히 알고 있었습니다. 요는 그녀들을 피해 집으로 돌아오지만 잠시 뒤 앤이 요의 집을 찾아옵니다. Vil du det? Om jeg er på apoteket, så kan jeg bare ikke la søsteren min være alene igjen. Nei. 요는 자신의 문제가 아니라며 앤의 부탁을 거절하려고 하지만 Ble overfalt. Det var han som bodde i leiligheten før deg. Han som bodde her? Etter det så har hun ikke turt å gå ut. Hva skjedde med han da? Han bare forsvant. Dør å gå noe sted. Skjønner du nå hvorfor hun ikke kan 그녀가 bare være 이렇게 så snill og 부탁하는 sette 이유를 oss. 듣게 되자 요는 어쩔 수 없이 킴을 잠깐 동안 돌봐주기로 합니다. Kan du låse døra ordentlig og sette skapet foran? Og nikk hvis hun ser at det ikke står der. 킴과 단둘이 그녀의 집에 있게 된 요는 집안에서 어딘가 심상치 않은 분위기를 느끼게 되죠. Trodde du ikke. Det var søsteren din. Hun skulle bare ned og handle noe. Min søster. Anne? Hun er vel ikke søstera mi? 요는 킴의 이상한 말과 행동 때문에 서둘러 이 집에서 벗어나려고 하지만 Sa hun det? Det hadde blitt overfalt? 킴은 떠나려는 요를 붙잡으며 그를 유혹하기 시작하죠. Hvorfor folk liker noe sånt. Syns du jeg ser ut som en som er overfalt? Syns du jeg ser ut som en som er overfalt? 요는 킴을 뿌리치고 집을 나가려고 하지만 킴은 문을 잠궈버리고 요를 자신의 방으로 유인합니다. Har du vært der før? Hva er det du snakker om? Klart jeg har ikke vært der før. Hvis du ser til høyre, på setet der så ligger nøkkelen. 킴은 요에게 자신의 이야기를 끝까지 들어주면 이 집을 나가게 해주겠다고 말하죠. Og søta, 그렇게 요는 자리에 앉아 킴의 이야기를 듣기 시작하는데 jeg begynner nå. Du må lukke øynene. Jeg åpner opp. Der står det 3 menn. Jeg er nesten ikke klar på meg, for jeg kommer rett fra dusjen. Så gjør vi det. Så tar han som sitter ved siden av meg. Tar han mellom beina mine. Han andre mannen. Han tar av seg buksene. 요는 자신도 모르게 킴에게 이끌리게 되고 킴은 옆에 요를 앉혀놓은 뒤 싸다구 Hva du holder på med? 순간 요는 당황하게 되지만 Stopp! 그것도 잠시 요는 킴에게서 왠지 모를 흥분을 느끼게 되죠. 킴은 멈추지 않고 요를 이젠 요도 덩달아 킴을 때리기 시작합니다. Gjør det en gang til, da. 킴과 낯설고 이상한 경험을 한 뒤 집으로 돌아온 요는 평소와 너무나도 다른 자신의 모습을 발견하게 되고 충격에 빠지게 됩니다. 요는 다음날 회사에 출근을 해서도 킴과 있었던 충격적인 경험이 머릿속에서 쉽게 잊혀지지 않았습니다. 그렇게 일을 마치고 집으로 돌아온 요는 떠나간 잉그릿을 그리워하며
그녀가 자신의 집에 짐을 가지러 왔을 때를 회상합니다. 하지만 회상 속에선 잉그릿을 그리워하는 용과 달리 잉그릿은 용을 경계하고 있었고 잉그릿은 남자친구 인케를 집 밖에 대기시켜 놓을 정도로 용이 자신을 해칠지 모른다는 생각을 하고 있었죠. Står han der ute nå? Men jeg sa at det kanskje var litt rart hvis vi dukket opp her begge. 요는 자신을 이토록 경계하는 잉그릿을 이해할 수 없었습니다. At de skulle gjøre det i noe? Vet at jeg 요니 이해하지 못하는 태도를 보이자 잉그릿은 자신의 팔 소매를 걷어 화상 흉터를 보여주죠. Ja, men det der var jo dukt han at jeg gjorde det der med vilje. Vi ble jo enige om at det var Han klapp jo ut av hånden, men ikke det. Jeg vet bare at du helte en kanne med varm kaffe og varmen min. Jeg bare spurte hva vi gjorde etterpå. Hva vi gjorde etterpå? Du kjørte meg til legevakten. Ja, jeg gjorde det. Jeg gjorde ikke det. Vi hadde sex. Du fikk tenning av det, du husker det? Første gang på et halvt år. 잉그릿이 흉터를 보여주며 그간 벌어졌던 일을 설명했지만 요는 그녀의 말을 이해할 수 없었습니다. 요에게는 그런 기억이 존재하지 않았기 때문이었죠. 하지만 그 순간 요는 잉그릿에게서 충격적인 이야기를 듣게 되고 혼란에 휩싸이게 됩니다. Jeg hisset deg med en eller annen historie for at du i det hele tatt skulle få tenning. Tante at det eneste som hisset deg opp var når jeg fortalte at jeg hadde hatt sex med andre, er ikke det sant? Stopp nå. Nei, ikke så kanskje jeg skal fortelle det igjen. Hvordan det sto. Er det den historien du vil jeg skal fortelle? Å, Jan, jeg er så god. Å, Jan. Jeg er så god. 다시 현실로 돌아온 요는 어떻게 킴이 잉그릿의 이야기를 알고 있는지 의아해했고 앤과 킴의 정체가 궁금해진 요는 곧장 그녀들의 집을 찾아가죠. Hvorfor hører jeg aldri noen lyder her inne? Vi kan være ganske stille. Kan vi ikke bare slutte med dette, med denne lyd og denne snikingen rundt her, for jeg 앤은 킴과 이야기를 해보라며 요를 방 안으로 안내합니다. 하지만 요이 방 안으로 들어서는 순간 문이 잠겨버리고 Kom igjen, lukk opp døren nå. 요네 앞에는 이해할 수 없는 상황들이 펼쳐지게 됩니다. 요는 문 사이로 앤과 정체 모를 남자가 그날 자신과 킴이 했던 대화 내용을 그대로 따라오고 있는 모습을 보게 되죠. være sammen med en kvinne som akkurat har vært sammen med en annen. 앤과 방 안에 있던 남자는 잉그릿의 남자친구 인케였습니다. Vem är du? Det är du som är John, inte sant? Jag åker. Vill du gå? Pröva den här. 인케는 갑자기 요을 붙잡기 시작하고 Det er ikke noe å være 앤은 redd for. 그녀를 죽여서는 안 됐다고 말하며 요에게 진실을 말해주겠다고 하죠. Husker du ikke det? Du skulle elske henne, Jan. Det er ikke sant. Bare gå og se. Hun ligger der inne. Bare gå og se. 요는 침대 위에 싸늘한 잉그릿의 시신을 보게 되고 도대체 무엇이 진실이고 거짓인지 점점 판단할 수 없게 됩니다. 혼란에 빠져있는 요네 앞에 John, er du der? 요네 회사 동료가 집을 찾아오게 됐고 Peter Reis. Hva er det for noe? Jeg skjønner ikke helt hva du har drevet med her. Du må se på et eller annet. Hva som har skjedd? Er du sjuk? Hva som har skjedd der inne? Hva er det du driver med her? Du ser ikke døren til naboen? Selvfølgelig ikke. Det er bare du som bor her oppe. Kan jeg komme inn? Satan, hva er det du driver med der inne? Hva er det for en lukt? John! 요는 자신도 모르고 있던 과거의 기억들이 하나둘씩 떠오르기 시작합니다. 잉그릿이 요을 떠난 진짜의 이유는 요의 특이한 성적 취향 때문에 잉그릿이 고통받았기 때문이었습니다. 그날 잉그릿은 요에게서 도망치려 했었고 요는 잉그릿을 붙잡는 과정에서 그녀를 죽이게 된 것이었습니다. Jeg skriker på åk hvis ikke du slipper meg. Ok, skrik da. 요는 잉그릿을 만나기 위해 자신의 집을 찾아온 인케 또한 죽였던 것이었죠. 요는 잉그릿을 죽인 사실을 부정하기 위해 자신의 상상 속에서 앤과 킴 그리고 이야기들을 만들어냈던 것이었습니다.
요는 지금까지 옆집에 살고 있다고 생각했던 앤과 킴은 존재하지 않았고 요이 옆집이라 생각했던 공간은 바로 자신의 집이었죠. 잉그릿과 인케의 시체를 악취가 나도록 방치해놓았던 요는 회사 동료에 의해서 발견되게 되고 요는 여전히 자신의 상상 속에서 벗어나지 못한 채 Sover gott? Har ikke du sovet? Nej, det var... 아직도 잉그릿이 살아있다고 믿으며 영화는 끝을 맺습니다. Jeg aldri kunne gjort deg noe vondt. Sånn på ordentlig. Selvfølgelig. 마주한 현실을 피하기 위해 스스로를 상상 속에 가둬버린 한 남자의 이야기를 그린 영화 나바로였습니다. 감사합니다.